I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Evige allmektige Gud, du som ordner alle ting efter din underfulle plan, lytt i nåde til vår bønn for vårt fedreland. Ta i din varetekt hele vårt folk og våre landsmenn alle vegne, vår konge og hans hus, Stortinget, kongens råd og alle som har myndighet fra deg iblant oss. La frihet og fred, enighet og rettferd råde i vårt land. Allmektige evige Gud, du råder over menneskenes hjerter og folkenes rett. Se i nåde til dem som har myndighet over oss, og send oss din hjelp, så det både hos oss og hos alle folk på jorden kan råde velstand, frihet og fred. Gud, all menneskelig makt er underlagt ditt herredømme. Skjenk din tjener, vår konge Harald, styrke og hjelp i all hans gjerning. Og la det folk som er ham betrodd leve under din velsignelse i frihet og fred. Ved vår Herre Jesus Kristus, din Sønn, som lever og råder med deg i den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Amen. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.